etter mange års forskning har vi funnet ut at de bør være i nærheten av en kunde for å selge. Og har kunden et behov, og du har en løsning på det, så forstør det da for pokker. Det handler faktisk om å selge mest mulig, men det handler om å selge best mulig. Skal du selge mer, så må du enten gjøre mer, eller må gjøre det på en annen måte, eller må gjøre det med andre mennesker. Basta! Og da blir det sånn! Følg med. Har du tenkt å gjøre noe, eller skal du sitte der?